I denne videoen så skal jeg se på hvordan vi regner ut del av det hele. Så når vi skal finne ut delen, så kan vi bruke en formel eller et oppsett på denne måten. Hvis jeg har prosenttallet, så skal jeg multiplisere med tallet som er hele. Så skal jeg dividere med 100. Og gjør jeg det, så skal jeg finne delen. Altså, hvis jeg vet at jeg har så og så mange prosent av det hele tallet, så er dette her oppsettet for å regne ut delen. Så, hvis oppgaven er hvor mye er 40% av 500, så ser jeg at her så står prosenttallet, og når det er av noe så blir dette her hele. Så det vil si at jeg tar 40 ganger med, eller multipliserer med 500, og dividerer med 100. Da skal jeg finne delen. Og nå kan vi enten gjøre dette her direkte med kalkulator, eller vi kan gjøre en delregning. Hvis man er komfortabel med å forminske brøk, så kan man gjøre det ved å stryke nuller. Da skal du vite hva du egentlig gjør, at du forminsker brøken med 100 opp og nede. Eller så kan vi bare regne det ut nå. Dette her blir det samme som 40 ganger 5. Fordi at hvis jeg dividerer med 100, eller forminsker med 100 opp og nede, så får jeg 40 ganger 5, så får jeg 1 under, og dette her kan skrives som 200. Så, altså, 40% av 500 er 200. Så, hvordan kan jeg vite at dette stemmer? Det kan være lurt å sette opp en annen måte, for eksempel ved å tegne. Jeg vet at 100% er det samme som hele, som er 500. Og så har jeg 40%, så hvis jeg deler opp dette her i, ja, kanskje jeg vil dele opp i 10 og 10%, eller 20 og 20%, kanskje jeg deler opp i 10% først, prøver jeg å få omtrent like store biter. Så har jeg hver bit nå er 50%. Da må jeg dele inn i 5 nye biter. Prøv å gjøre dem så like som mulig. Så gjør jeg det med resten. Så har jeg 10 bokser bortover, som til sammen blir 100%. Da vet jeg samtidig at én boks er 10%. Og så ser jeg at jeg har 40%, så da vil det si 1, 2, 3 og 4 bokser. Så 4 bokser er det samme som 40%. Så hvor mye er dette? Ja, kanskje jeg kan gjøre om og finne hva 10% av 500 er. Så hvis jeg tar 500 og deler på 10, så finner jeg hva 10% er, og det er 50. Altså er én boks 10%, og det er 50. Og så har jeg 1, 2, 3, 4 bokser. Da vil det si at det er 50 ganger 4, som er 200. Så dette er en annen måte å sette det opp på. Jeg kan også finne veien om 1%.
100% er 500. Da kan jeg gjøre slik. 500 delt på 100. Det er det samme som å finne 1%. Det er 5. Og så vet jeg at jeg skal finne 40%. Derfor så er det 5 multiplisert med 40. Det er også 200. Så der har vi tre måter å løse samme oppgave på.